til Susupets-universet. Susupets er så morsomme. De er alltid på farten. Det finnes mange forskjellige Susupets, og hver av dem har sin helt egne personlighet. Møt de helt unike Susupets og de kule kompisene deres. Bli med til vårt fantastiske univers og finn deg en ny venn. Susupets! Her er de helt nye Susu Babies. Ta deg av dem eller se dem leke. De er så søte! Babyene elsker barnehagen. Se hvordan den voksne hamsteren styrer showet. Susu Babies trenger omsorg hele tiden. Her er også et deilig teppe. Det er så mye å gjøre med de nye Susu Babies. Endelig er de her! De er mini Susu Pets! De er søte og morsomme, og det er mange av dem. Lær deg alle navnene deres. Jilly, Winky og Mrs. Squiggles. Enda flere fantastiske hamster. Finn din favoritt mini-sjusjupett og samle dem alle.